Jotta vi synder för människan. Det gjorde man att trycka tolskartoj, man var så dummer att man hade ett skriftrum, så sätter man sig in här. Och så sätter en präster innanför några rimar här, så jotta man sina synder för en präster. Och så signar han det och så säger han, nu är det fyrtgiven. Humbug och piss. Man får till Guds bönlöjs. Till det einaste, man får bönlöjs till Guds, jotta sina synder för honom. Men vad jotta vi så okkara mittlun? Og så synd I fyrir gode. Det sier David I salmen, og møte ter øyne har vi synda. Hei han synda møte gode, ja, han driv en mann, og han driv I hår ved en narkono. Han avvarska folk, han synda møte folk. Men han gjort her sånne synd personlig for gode, og god fyrirgav noen. Salmen 2:3 hadde jeg til her stendur ui. Men hikk, lat oss lesa King James fyrst. Jakobs brev 5:16. Confess your faults one to another, and pray one for another, that ye may be healed. Brøra mittlun så det feiler. Det vil si at hvis man hever okkur utstandande, og et eller annet som du har gjort, det kan være en synd. Men du blir ikke brevur til en fyrtjøy til en synd. Til en synd mittlun te og god og bæra te. Til her det får fyrtjøy for til en synd, til ikke gode. Men hever du avrattet en brevur, så er det at du hever feilet han, eller at du hever avrattet han, og til en feiler. Jotte tykkara feiler kvør for øren. Feiler, ikke synder, vi jotte ikke synder for mennesken. Men det halde seg her prestane her ivre. Dahl og Viktor, prestane kjattkon. Prestane. Jeg var skaffer prestar til Jotte tog syndenar kvør for øren. Så, du atler for skrifta for en katolikke, og en badna misbrukande lortenda katolikke. Jeg kom ikke ut der. Men hva sier så Viktor? Jotte tog syndenar, han sitter samme lorti her. Syndenar. Jeg jotte ikke munna synder for en menneske. Det er jotte bare for gode. Og hvordan lærte Jesus okkuna be fei var, til dømes? Lukas 11:2. Stendet her hos Lukas. And forgive us our sins, for we also forgive everyone that is indebted to us. Fyrir gjev okkun synder okkara, ta bia vi godgjera. Ta veit oisne fyrir gjeva kvarjun tui som okkun skyldigur. Ikke som hever synder mot okkun, men som okkun skyldigur. Ta vil sija vi fyrir gjeva kvarjun ørum kvært. Feilenar, ta vi tava auratta onkran, ta vi tava gjørst onkran for tre, etla vi auratt vois vi kvann annan, auratta kvann annan, så fyrtjeva vi te. Vi gjerra ta opp, vi tava ikke utstandande, vi heta onkan, vi geng ikke bedre agg, og vil ikke fyrtjeva. Men for at menneske har fyrtjev der, så er det ikke automatisk at god er fyrtjev der. Du måste fære til gods vid din egen synd, til det studenter her, fyrtjev okkun synder okkara. Og fyrtjev okkun synder okkara, tog jeg vid òsne fyrtjeva kvarjun tog som skyldigur møti okkun. Skyldigur til monur av tog. God fyrtjev synder, vi kunne fyrtjeva skyldir, etla, ta onkur sekur. Men vi vet at anki menneska fyrtjeva synder. Det er det som jeg vil sige der. Kvarski pavitla prestur, ankin. Det var som øynaltrus, ikke 2:30. Av David ta i Natan profeter kom et honom, etter at han var færen inn til Batshibu. Men hva David sier, og møte ter øyna har vi synda, og gjørst dette illa og tunni eksjon. Og møte gode øyna har han synda. Han har auratta, synden var at han har gjort øren menneskene illt. Men det var bare god som kunne fyrtjeva hans synd, og det var ikke før han fører til gods ved sin synd at han fikk fyrtjeving. Og så lærte Jesus okkuna be fei var, til dømes. Lukas 11:2. Stendet her hos Lukas. And forgive us our sins, for we also forgive everyone that is indebted to us. Fyrir gjev okkun synder okkara, ta veit oisne fyrtjeva kvarjun tui som skyldigur møti okkun. Skyldigur til monur av tui. God fyrtjeva synder, vi kunne fyrtjeva
Det så jag vi i Salmen 32. En salmer av David. Valsignaver han med hvor hver en herren tilraknar ikkje misgjer, og i hvers anda ikke sviker. Ta i helt høgn, til seg med en tagte, vokso mine bøyn gåmål, jøgnu mine øyland tan løylenga det. Ty det og natt var han tøyn tung oppja mer, mun veta vend iver ui sommarturskin sela. Så stendur, virkjende mine misgjer et tær, til seg 4 tær, og mine misgjer har vi ikkje fjalt. Jeg sier vil jatta mine misbrott, et herranon ikkje en prestadrumpe, og to fyrirgavst misgjerna av mine synd sela. Jatta tunna synd fyrir gode, og tunna feile fyrir menneskjon. Amen.